Mangel på studentbostader har lenge vært et problem i Haugesund. Dette arbeider Høgskolen Stord Haugesund for å gjøre noe med. Til høsten skal 72 nye studentbostader stå klare til innflytting på Vardatun. Fredag 19. februar var representanter fra Studentsamskipnaden samt rektor og studiesjef ved HSH på befaring på byggeplassen. Der ble de oppdaterte om framdriften i arbeidet. Framdriften på bygget ligger vi nesten helt etter planen. Det er bare snakk om små justeringer, noe foran og etter. Men vi skal være ferdig med bygget 15. juni, sånn at vi kan ta reklamasjoner og alt før ferien. Studentene skal kunne flytte inn her fra 1. august, sånn at dette skal være klart nå. Studentene kan allerede nå begynne å søke på disse boligene. De ligger ute på våre nettsider på Boligtorget, sånn at det er bare å ta kontakt hvis de er interessert i å begynne å søke. De fleste av de nye bostadene får både eget kjøkken og eget bad. Internett og kabel-TV blir inkludert i husleiga. Det nye bygget får også god tilgang til fellesrom for sosiale aktiviteter. Det skal bygges både trimrom og eget vaskeri. Studentene og studentsamskipnaden er jo veldig glad for at det endelig blir flere studentboliger i Haugesund. Det har alltid vært en mangel, og vi har alltid hatt veldig mange på venteliste som vi ikke har greid å serve her i Haugesund, og nå endelig har vi muligheten til å gjøre det. Det blir en unik mulighet for å bli kjent med nye studenter med å bo her. Altså en forfellesrom, det er ikke det på de andre studentboligene her. Så man har mye mer mulighet til å samles. Og jeg tror det blir veldig sosialt, selv om en ikke deler kjøkken her, sånn som en gjør på A- og B-blokka. Så jeg tror det kan bli en sosial plass, fin utsikt, nye leiligheter, og du får alt for deg selv, så du kan trekke deg tilbake igjen hvis du vil det, og du kan være sosial hvis du vil det.